du kan vinne I dagens luke hvis du klarer å ta et bilde av oss I den bilen her. Eller hvis du tar bilde av deg selv med en Pepsi Max og en helt sykt fet bakgrunn. Her ble vi tatt på fersken. Og så måtte vi ha med det bildet her. Altså, for bra jobba. Det helt essensielt at du klarer å passe på maksen din. Derfor har vi hentet inn de feteste, barskeste, råeste gutta I landet fra Frisk Asker som står bak meg her. De skal prøve å stoppe meg fra å få maksen min som I andre enden av ishallen. Følgelig klarer de ikke det, men du skal gjette på om de klarer det eller ikke. Hvis du gjetter riktig, skal du vinne den sinnssykt fete signerte Sukka-skjorta her. Kom igjen, gutta.